kraft på det. Ro nervene. Det er din, den her da. Hvor mange grader har du på? Det er greit på holdet. Du blir med 2,1? Ja, 2,1 litt, ja. Da holder du med 5. Det er sånn skikkelig bra greier, det. Ja, det er det jeg gikk på skolen. Ja. Med egen... Ja, det er det. Det er sånn vi hadde på skolen, det. Det var ikke alle lenger enn denne. Ja, dette går bra.